slik at organisasjonspersonen, slik at det blir det som blir mitt sted, det blir lettere for meg å fungere derfra. Og dessuten så skal du gjøre jobben din der du er, ikke ha noe blitt med for mye ambisjoner, fordi at det fungerer bare for styret. Bilentusiasten, eller mannen om du vil, ønsker seg alltid ny bil. Denne toppen av lykke oppnås realiteten. Ja, Gukki. Jeg er så flink. Skeptisk. Skeptisk.